Det här är det största uppdraget jag har varit uppdragsledare för. Det är också en del fag här som jag inte har peiling på. Hej, hade jag sett en framdriftsplan här? Lille och jag har grodd lite samman. Jag har dessa jeansna här och så har jag någon nästan helt lika bara i sån joggbuksstoff och det är ingen som märker att jag skiftar klockan 2. Hei, hei! Takk for sist! I dag skal vi til Kristiansund. Vi har et kontor der også. Kjempekjekk gjeng og kjempebra miljø. Så vi gleder oss. Vi er to dager i uka i Kristiansund cirka. Vi er litt på begge plasser da. Vi lederne. Yes da. Kristiansund uten grunn. Intimservietter. Det er verdt det ikke. Det er universal. Kan brukes både intimt og... Ekstremt. Intimt og ekstremt. Ja, det blir sagt forskjellig i den bilen, så... Jon-Erik er bursdag. Jon-Erik er bursdag. Et eller annet kleint må vi lage til. Men det er pynta allerede, det har jeg sett. Det er pynta. Ja. Nei, det er ikke til meg. I hvert fall ikke bare til meg. Det er bursdagsbarnet Jon-Erik som skal få sjokolade i dag. Første mann, da. Sorry about that. Vi glemte at det er andre leietagere i bygget. Det er mye glimt i øyet, rett og slett, for at jeg er sånn skapt, tror jeg. Jeg liker å se det humoristiske i det aller meste. Ja, jeg tror det er hovedforklaringen. Sitt i møte. Sitt i møte. Sett i kamera. Gratulerer med dagen, da. Takk, takk. Hæ? Nei, jeg har bursdag i dag. Sånn, har du sendt inn et TV-team. Kan jeg bare kopiere linken, eller må du invitere? Jeg synes litt syn på Jon-Erik, altså. Jeg må slutte med seg. At vi ligner litt? Ja, vi ligner jo litt, da. Vi har ulike sko. Ja, vi er veldig individuelle. Lille og jeg har grodd litt sammen. Det er fanget ut. Du er helt fanget fra å gå der, Victoria. Hvis jeg kjøper noe, Lille kjøper noe, så har vi litt dårlig samvittighet. Så er det mye bedre hvis den andre også kjøper det. Egentlig så shopper jeg ikke så mye, men vi har Sandvika Storsenter rett utenfor her. Det er beliggenheten sin skyld, ja det. Jeg har disse jeansene her, og så har jeg noen nesten helt like. Bare i sånn joggebuksestoff, og det er ingen som merker at jeg skifter klokken 2. Og så... Da tar jeg stolen litt ned, og så blir jeg mer mann. Dette gjør du ganske ofte. Det er ikke pranking. Jasse, kanskje? Nei, ikke jasse. Vi kaller det bare for å kose oss litt. Det er kanskje litt over gjennomsnittet sånn med lydnivå, da. Ja. Jostein snur seg noen ganger rundt, og så ser han litt oppgitt på oss. Ja, Jostein! Det blir jo en annerledes hverdag, da. Annerledes hverdag, så høres det som du har det vondt. Lil lager jo paringslyder. Nei, alltid er det ikke paringslyder. Eller, jeg etterligger kattene mine, og det gjør Victoria også. Jeg har en deadline til i morgen, jeg. Jeg tror vi skal må starte. Det her er det største oppdraget jeg har vært oppdragsleder for. Det har store økonomiske konsekvenser, og det er også en del fag her som jeg ikke har peiling på. Hei, hadde ikke jeg sett en framdriftsplan her? Det er spesielt framdrift og tidsskjema som stresser meg. Der. Det er et prosjekt som går over omtrent 1,5 år. Er den i gang?
vi blir målet på utslippstillatelsen. For jeg vil tro at det vil påvirke den enten faktiske eller teoretiske PR-belastningen. Ja, det jo kjempespennende. Jeg føler også har kommet et godt stykke på vei, og så har fått løftet en del spørsmål. Tusen takk for den gjennomgangen. Jeg er lett da. Også oppnådde det engasjementet som jeg hadde håpet. Det er absolutt større arbeidsglede når en klarer å dempe stresset litt. Nei! Jon Erik! Bursdagsbarnet! Gratulerer med dagen! Nei, jeg satt i et møte med Statnett, så jeg ble litt satt ut. Veldig kjekt at så mange ville komme og høre på presentasjonen om bussterminalen. Det vi liker som arkitekter, det er jo å jobbe i samfunnsnyttige prosjekt. Fortsatt med solceller på taket. Jeg blir jo en nervøs utgang med meg selv når jeg skal løpe et løp. Det skal bli spennende å kjenne hvordan formen er. Start!